Oh, 20? 20? I'm not in. Oh. Ja, da klikket for elefanten, det var rått. Oi, der fikk han det tre. Han bare, ja, det skal jeg ha. Elefanten er det til. I think I'm gonna fall off. Hvordan skal man det treet han har finnet seg? Det er på meg. Ja, det er virkelig litt sånn. Ja, da hopp tilbake da. Jeg har aldri vært så ukomfortabel som du egentlig. Gå tilbake hit da. Si at du vil sette deg tilbake.